Jeg tar et lite glass med vann, et lommetørkle går det an. Litt te med honning hvis du kan. Pass på mens teen trekker. Jeg skal hente te. Og mens jeg tar en liten hvil, her et lite ønske til. Litt torskeolje, du snill. En krystallmugge rekker. En krystallmugge? Jeg så dum, og nei, og nei. Jeg tror at jeg har krupp i meg, så gi meg suppe i en fei og skjerf laget av sinja. Ikke sinja, men silke, ja. For det blant, så det bra. Så trenger jeg varmelk, så klart, og kaker fra absinja. Jeg har så vondt i magen nå, så jeg tror nok at dere må lage noe jeg kan få med masse, masse nudler. Ta en skive brød, og så legg ost i høye stabler på, og så en pairett etterpå. Jeg kjenner at jeg sprudler! Noe mer, da? Takknemlig for all hjelp du gir, ja, helt til siste slutt. For jeg har hørt at du snill mot venner som uten futt. Min venn, stemmer det ikke at du snill? Jo, men... Så, hvem klar over den store avslutningen? Det vannglasset, det kan jeg ta. En magisk kul, så går det bra. Si prosit når jeg nyser da, og roset tar jeg gjerne. En halstablett tar seg av den såre halsen som jeg har. Så hold deg varm og aldri la meg fryse sånn på tærne. Pank sekken nøye før du drar, masser meg der jeg virkelig kna. Erter jeg litt ost så bra, og slike hunder gjør meg glad. En harpespiller tar helt av, jeg får skia svikt deg da. Og mer og mer og mer og mer av så. Og det vel på sin plass at du sørger for at jeg får riktig mengde væske dag og natt. Jeg ønsker meg, jeg trygler deg. Vær så snill, jeg ber deg. Kan du gå og hente meg det jeg har bedt om? Ekvandler!